finner Osame Sarawi. Det her kan bli en magisk duo for Vålerenga denne sesongen. Sarawi! Ja, for en scoring av Osame Sarawi! Banker jo den opp I hjørnet via tverliggeren. Og det så... Det akkurat sånne avslutninger vi vil se fra Osame Sarawi. Har blitt kritisert for at han bidrar ikke med nok målpoeng. Nå han 2-2 I Atlantic Cup.